Jeg legger merke til det, så dette her er fremtidens agility-jenter. Håper det er noen gutter her nå, det er helt sikkert. Nå må vi treffe inn i slagene her. Da er vi på innspurten. Ja. Da har vi neste. Der kommer også en hund. Hei, hva heter du? Hun heter Amalia og er noe gammel. Det er litt uforstående å spørre jenter om gammel, men rase